Linn Kristina Landsverk, du er 16 år, og nå skal du prøve å ta traktorlappen. Hvordan er magefølelsen? Veldig spent. Jeg gruer meg, og man håper det går greit. Ja. Har du forberedt deg på dette lenge? Ja, jeg har forberedt meg i noen måneder nå. Men ja, kjørelæreren sier jeg er klar, men jeg føler som Bob selv da. Sivert Øyslebø, nå kjørte eleven din av gårde her og skal prøve å ta traktorlappen her på Søgne videregående skole. Hva tenker du nå? Er du spent? Ja, det er en alltid spent. Det er samme hvem elev det er som kjører opp. Hvordan har prosessen vært for de elevene? Hvordan har gjennomgangen vært før de nær skal opp til lappen? Den har foregått på den måten at de først gjør det grunnleggende med traktoren, det tekniske. Da tenker jeg først og fremst på daglig sjekk av traktoren. Deretter så må de lære seg å koble på en henger og koble av hengeren. Og når jeg har gjennomgått det og har tatt en del ryggøvelse her på lukket område, så begynner vi å starte og kjøre ut på vei. Og da er det trafikale som da teller. Før det man kjører ut på veien, så har de hatt et trafikalt grunnkurs som de må ha bestått før den kjøringen kan begynne. Men er det ikke bare å sette seg i en traktor og kjøre? Nei, det er det ikke. Her er det snakk om når de har oppkjøring, det er en svær tilhenger på, med høye karmer og et lass på minimum 5 tonn. Og når da de kommer skal kjøre opp for bakke, ut for bakke, så må de bruke girstang og bremse. Men tidligere var det jo sånn at du ikke trengte å ta traktorlappen individuelt. Når var endringene på dette? De har alltid måttet tatt traktorlappen, men kravene er blitt mye større de siste årene. Kari Brunvatne Kleivseth, du er rektor her på Søgne videregående skole. Hva betyr denne traktoropplæringen for skolen? Det betyr mest for elevene. Det er når noen kommer og søker hos oss, så tenker de at de er litt usikre på hva de skal. De som starter på naturbruk, de vet at her kan det bli veldig mye forskjellig. Men mange ser frem til å gjøre noe med kjøretøy. De vil være ute, de vil være med dyr og de vil være med plante. Men det å kjøre traktor, det er en helt nødvendig ting for elever som er på naturbruk. Elever som er på TIP, de kan også få traktorlappen. Men de som er på naturbruk, både VG1 og VG2 og VG3, kan gå ut i yrket der traktor er kjempeviktig for dem. Og da, hvis de har den sertifikaten når de da søker jobb, så har de en mye større sjanse for å få en jobb enn hvis de ikke har traktorsertifikat. Det er egentlig hovedgrunnen til dette. Tror du det kan være med å få flere til å ville begynne på Søgne videregående skole? Ja, det tror jeg. For jeg tror det er mange som kanskje ikke har tenkt over at de trenger traktorlappen, men som tenker at ja, den hadde vært greit å ha. Kanskje jeg kan vurdere å gå på naturbruk. Eller eventuelt TIP da, men spesielt naturbruk. For da tenker de sånn at ja, da kan det gå sikkert greit det, og jeg kan få studiekompetanse, og jeg kan kjøre traktor. Derfor så tror jeg det blir flere. Er det flere sertifikat man kan få av å gå her? Ja, det er faktisk det. På VG1, der er det i hovedsak traktorsertifikat, men de kan også få trøkk. Sånn at, og trøkk er det veldig mye behov for rundt de forskjellige typer jobber og bedrifter. Så det er jo veldig ok å ta, og det er litt lettere enn traktor. Men så er det på VG2 anleggskartner. Der har de veldig mange sertifikater de egentlig bør ha i yrket. Skolen må ikke gi dem det, men det er mange de får. Det er både for varmesertifikat, det er sånn varmearbeid som det kalles. Det kan de også få på TIP. Men så er det også når de jobber i høyden i forhold til lift, kan de få sertifikat. Nå er jeg litt usikker på de andre, men det er veldig flere sertifikater som vi gir dem, som de yrkene trenger. Linn, du smiler. Ja, jeg fikk lappen nå. Så det gikk bedre enn forventet. Det var ikke noe å være redd for. Nei, men det er et spørsmål. Hva betyr det for deg nå videre fremover? Nå betyr det at jeg skal tenke at jeg er god til å kjøre traktor, og at jeg kan ta billappen mye lettere nå. Med senka skuldre, så det er deilig.
Men du må jo ha hatt en god lærer her da, siden det gikk så greit som det gikk. Ja, han er veldig flink. Den var flott, he? Kan du låne Valtran i helga? Han har lært meg veldig mye, og egentlig alt jeg har gjort for å bestått. Så er det bra. Veldig bra, godt løp med dagen. Takk skal du ha. Paul Haagensen, du har vært sensor her for 4 elever, og det har stort sett gått greit. Kan du fortelle meg hva du ser etter når du er ute og tar prøven med disse eleverne? Det jeg ser etter, det er om de har oppnådd de målene som skal til for å kunne bestå en forprøve. Mm. Det går på for eksempel at de er god samhandling, altså god flyt, god kommunikasjon med andre ute i trafikken. Plasseringer går det på. Da tenker jeg både på rettstrekke, gjennom kurve. Jeg ser også på kjøretøybehandling at de har god manøvrering med både selve traktor og henger. Det er tross alt 16-åringer som er ute og kjører her i store kjøretøy, opp mot 25 tonn som skal manøvreres. Så det stiller jo litt krav. Jeg har jo et spørsmål til deg. Disse elevene, er de veldig nervøse når de ser det? Alle kjenner det sikkert litt nervøsitet, og det er normalt. Det er et bra tegn. Ja. Takk skal du ha. Kjempe.